I denne introduksjonsvideoen skal jeg vise deg hvordan du tar en riktig nesepenselprøve, og hvordan du skal utføre testen du har fått uttelt. Det er viktig at du følger fremgangsmåten nøye, slik at du kan få et så riktig prøveresultat som mulig. Utstyret du har fått utdelt må ligge i romtemperatur i 15 minutter før bruk. I tillegg til utstyret så trenger du et krus eller en kopp, en vanlig pose, søppelpose, og en mobil eller klokke med nedtelling. Før du starter så er det viktig at du vasker hendene dine godt. Og så legger du utstyret ditt på en flate som er ren, tørr og jevn. Åpne foliepakningen og ta ut testkassetten. Pass på at du ikke berører prøvebrønnen og testfeltet. Inne i foliepakken er det en tørkemiddelpakke. Kulen eller kulene i pakken skal være gule når du pakker ut testkassetten. Hvis kulen eller kulene har skiftet farge til grønn, så er reagenskassetten ugyldig, og den kan ikke brukes til testing. Du må da gå og hente nytt utstyr. Fjern folien fra røret med væske. Pass på at væsken ikke tømmes ut. Det gjelder under hele analyseringen. Plasser røret i en kopp eller et krus, slik at det står stødig. Nå skal du åpne pakken med prøvetakingspenselen. Ikke rør bomullsdelen. Det er den delen som skal inn i begge nesebor. Du skal føre bomullsdelen av pinnen inn i nesen ca. 2 cm. Og så skal du skrubbe nesebordene med ca. 4 omdreininger i hvert nesebor på denne måten. Nå skal du sette prøvetakingspenselen med bomullsdelen direkte ned i røret med væske. Klem nederst på røret, samtidig som du roterer minst 10 ganger. Nå skal du klemme og presse ut væsken fra bomullsdelen, mens du drar penselen rolig opp. Væsken skal være i røret. Kast pinnen i søppelposen. Trykk korken med dråpeteller godt ned på røret med væske. Slik. Snu røret og tilsett 4 dråper fritthengende til reagenskassettens testbrønn, som er det runde feltet. Bruk klokke eller mobil med varsling og sett tiden til 15 minutter. I de 15 minuttene så må testkassetten ligge helt i ro. Nå har det gått 15 minutter, og vi skal lese av testen. Det er det firkantede feltet som er avlesningsfeltet. For at testen skal være gyldig, så skal det alltid være en rød strek i kontrollfeltet øverst. Hvis ikke det kontrollfeltet er rødfarvet, så er testen ugyldig. Her er testfeltet. Hvis det ikke er en rød strek her, så er testen negativ. Hvis det ikke har kommet noen streker, hverken i kontrollfeltet eller i testfeltet, så er testen ugyldig. Hvis det kun har kommet en rød strek i testfeltet, så er også testen ugyldig, og du må ta en ny test. Her er det en strek i kontrollfeltet, C, og en strek i testfeltet for test. Og da er denne testen positiv. Nå skal du kaste alt utstyret du har brukt i en søppelpose og knyte denne godt sammen og kaste den i vanlig søppel. Deretter skal du vaske hendene dine godt og flaten du har brukt veldig godt.